skatteparadiser og at milliardærer slipper å betale skatt og så videre av sosiale og rettferdighetsmessige grunner, og det er jeg helt enig i. Det er ille at bare man blir rik nok, så slipper man å betale skatt. Jo, det er ikke bare skatteparadisene, men det er også dette som eksemplifiseres i Storbritannia ved at man bor i London og så ikke betaler skatt av inntekt som man tjener utenfor Storbritannia. Ivrig tilhenger av dette har vært sosialisten Tony Blair, som er et eksempel på mange slags dobbeltholdninger. Jeg nevner ikke dette bare av rettferdighetsgrunner, skjønt skal jeg komme tilbake til det. Men ved nærmere ettertanke vil man jo komme til at dette er jo også økonomisk irrasjonelt. At konkurransen i betydelig grad skal avgjøres av hvor dyktige skattereduksjonsadvokater man har, og hvor man plasserer sin virksomhet rent skattemessig, og ikke av hvem som er den beste produsent, yter de beste varer og tjenester. Dette er jo helt i strid med den Smiths prinsipielle tenkning, at det skal være en konkurranse på like vilkår, hvor deltakerne dekker alle sine kostnader, og så er det noen som slipper disse kostnadene fordi de bosetter seg på Kypros eller i bedre tilfeller i London, eller kanskje begge steder. Men det er et skatteproblem til, nemlig det at transporten jo slipper å betale en stor del av sine kostnader, nemlig de skader de påfører klimaet. Fly og skip slipper jo å betale for sine forurensninger, og det er jo indirekte sett en subsidiering av transport. Og subsidiering er jo helt i strid med den Smiths-læren. Og dette med subsidiering av internasjonal transport blir jo ytterligere utdypet ved at skipsfart ikke bare slipper å betale skatt, men de får til og med subsidier til bygging av sine skip. Og hva betyr subsidier av transport? Jo, det betyr jo subsidiering av den fjerne produksjonen fremfor den nære. Og det betyr samtidig i realiteten subsidiering av gigaproduksjon fremfor produksjon i mindre enheter nærmere markedene. Det blir jo direkte subsidiert. Og dette er jo ikke bare urettferdig, men det er jo irrasjonelt. Det er i strid med markedsøkonomiens prinsipper og blir derfor livlig forsvart av markedsøkonomiens tilhengere i næringslivet. Så har man en annen virkning som også er verdt å merke seg, men hvor vurderingen er litt forskjellig, nemlig virkninger på inntektsfordelingen. Nå, dette merket man lite til i Norge, for man, på grunn av sammensetningen i vår virksomhet, så ble jo verdenshandels virkninger på inntektsfordelingen annerledes her enn mange andre steder. Men for å belyse først det faktiske, så kan man være uenig om det er et problem eller ikke. På 1980-tallet så tjente toppsjefer i Amerika gjennomsnittlig 40 ganger gjennomsnittslønnen for arbeidstagere. I 2007 tjente toppsjefene 275 ganger gjennomsnittslønnen for arbeidstagere. Dette er høyst upresise tall, og det kan kritiseres på mange måter, men innholdet er klart. Det har vært en dramatisk økning i økonomiske forskjeller. Man kan diskutere om det er viktig eller ikke. Det er et filosofisk spørsmål som jeg gjerne deltar livlig i debatt om etterpå. Jeg kan begynne litt med det samme. Og hvis man går tilbake til disse filosofer og teoretikere som grunnla markedsøkonomien, så var det for det første den Smith som jeg nevnte, som jo ikke satte de målbare økonomiske størrelser som selve målet på suksess. Og Stuart Mill utviklet jo dette videre og presisere hva formålet måtte være, som er det han kalte den størst mulige lykke for det størst mulige antall. Meget upresise begreper, men vi vet jo litt om hva som gjør lykken større eller mindre. Og det er jo på det rene at når inntektsfordelingen blir så skjev, så er det mange flere mennesker som føler seg mislykket fordi de ikke har fulgt med oppover, selv om også de er blitt litt rikere enn de var før. Så tilfredshetsnivået i samfunnet vokser aldeles ikke parallelt med nasjonalproduktet, hvis man samtidig har en sterk voksende forskjell mellom de bedre, mellomstilte og dårligst stilte. Og det man fikk i Amerika var da stagnasjon for de fleste, nedgang for noen, og en dramatisk, påfallende, ukultivert vekst for et mindretall.
Det skapte en misnøye som var farlig også med dette, at folk trodde at det skyldtes den frie verdenshandel. Og så vendte de seg mot den frie verdenshandel med økt risiko for proteksjonisme og den katastrofale virkning som man fikk i 30-årene. Så det ikke ufarlig, dette her. Dessuten jo den forestilling at disse som tjener alle disse milliardene fortjent dem, jo stort sett bare noe tull. Mange av dem aldeles ikke fortjent, de bare hatt flaks. Og noen av dem har benyttet sin stilling til å berike seg på andres bekostning. Amerikanerne hadde jo det eiendommelige system, at banksjefene bestemte styrets sammensetning i stedet for omvendt. Og det jo klart at styret ikke motsatte seg banksjefens krav. Sånn var det for øvrig her også før bankkrisen, man ville bare ikke innrømme det. For styret satt omhyggelig og valgte banksjefen, men alle visste at banksjefen valgte styret, det var jo realiteten. Men dette da de ting som fikk utvikle seg ganske fritt, og som skapte en skepsis til globaliseringen, som var i ferd med å snu tendensen allerede før den siste krisen brøt ut. Så var det da tilsynssystemene som hadde mange svakheter, men en av de viktige svakhetene var jo dette at tilsynssystemene, selv med finansnæringen, var jo nasjonale i det alt vesentlige. Samtidig med at store deler av næringslivet ikke lenger var nasjonalt. Det var multinasjonalt, eller overnasjonalt, eller egentlig globalt. Så det nyttet ikke å få nasjonale tilsyn med globale virksomheter. Det gjorde det mye lettere for dem å flytte virksomheten ut av kontrollorganenes rekkevidde. Og så kom da i tillegg disse incitamenter til lettsindighet som ble bygget inn, som det frie næringslivet aldeles ikke kunne eller maktet å stoppe på egen hånd. Når man har en banksjef som vet at hans lønn, bonus og så videre, avhenger av årets resultat, uansett hvilken risiko han påfører sin virksomhet, ja, så det jo ikke urimelig om han driver årets resultat opp til det skyhøye ved en meningsløs risiko. Og dette førte jo da til at banksjefer kunne få enorme bonuser rett før konkursen, gjerne til utbetaling etter konkursen. Fordi overskuddet var jo vunnet ved en risiko som førte at banken tålte ingenting. De hadde en leverage på opp til 30 ganger. Jeg visste ikke hva leverage var, men jeg fant den ut etter hvert. Det var summen av utland i forhold til egenkapitalen. Når man låner ut 30 ganger egenkapitalen, så har man jo ingen motstandskraft. Så de minste tap fører til katastrofe. Akkurat det var det som skjedde i 1929. Men hvorfor var det blitt så galt? Ja, her kommer vi inn på noe annet interessant som har med samfunnsstyringen å gjøre. Det var jo en banksjef fra Wall Street som hadde fått gjennomført dette kravet om at de skulle kunne få låne ut mer i forhold til egenkapitalen. Og da man prøvet å skjerpe de såkalte Basel-kravene til bankenes egenkapital, så ble det stoppet av bankvesenet. For bankvesenet kunne forklare at hvis man har mindre krav til egenkapital, eller satt på den andre måten, hvis man kan få låne ut mer i forhold til egenkapitalen, så blir den økonomiske veksten sterkere, det helt riktig. Det bare det at den ble sterkere på bekostning av soliditeten. Og den ble sterkere på bekostning av den sosiale sikkerheten, men det tenkte de ikke på. Og så fikk de gjennomslag, disse næringsdrivende, for sine krav til politikere. Og det illustrerer noe som jeg forteller i hver forsamling av næringsdrivende. Jeg treffer sikkert mange her. Man lærer ikke å styre et land av å styre en bedrift. Og næringsdrivendes råd skal man lytte til med den største oppmerksomhet og den dypeste skepsis. Selvfølgelig det rådgivning derfra som veldig viktig, men man må bare være klar over at man må da ha sin egen ekspertise til å stå imot dette her. Vi hadde et veldig interessant eksempel i Norge for forholdsvis få år siden, som har sneket seg inn i den elskverdige glemsomhet. Vi husker da, rett før siste århundreskiftet, så fortalte oljeindustriens landsforening, og de brukte millioner på å fortelle folk dette her, at hvis ikke